Me, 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 me
Det kan bli en veldig spesiell match. Dette her tror jeg, denne matchupen her tror jeg blir å gå til Wario sin favor. Lucario avhenger veldig godt av at folk ikke kan klare å slå han bort. Men når Wario har sine setups inn til Waft, som en ganske god kill setup, så kommer Lucario til å slite med å kunne leve på lenge prosenter og capitalize på sin rage. Jeg har sett Nora sin snap. Ja, man. Men hvis du klarer å capitalize på den rage, kan du ta tidlig stokka. Jeg tror det på meg stokka. Få se hva den klarer å gjøre det her, I det her gamet. Akkurat nå så ser det ut som en spiller nurtall.
Ja, neutral game, det är en tid där både Wario och Lucario kan shine. Lucario med sina med sin god skade och Wario med sin setups och högre mobility. Lucario är egentligen ganska van till att ta full neutral game på grund av hans laggiga angrepp och dålig damage på låga procenta. Men så fort neutral game är över och det kommer till att han har tagit skade och ska försöka killa folk så blir han plötsligt väldigt god på grund av rage hans. Lucario, för dem som inte vet, har i tillägg till vanlig rage har han aura som boostar hans rage till att bli ännu starkare. Detta vill också empower hans B-angrepp. Som vi kan se här, så kan vi se att Lucario har en liten liten procent vad ska jag säga, Wario leder med en liten procentledelse över Lucario, men det är verkligen ingenting som har något att se. Sin Lucario bara blir bättre ju mer procent han får. Åh, en stark boost. Goodie eye, han lever vidare. Men dessvärre så är skadan han har tagit, den blir att vara. Till det positiva på Lucario så kan han ta och capitalize väldigt hårt på det. Bäst han klarar det. Bäst han klarar det. Vi kan se för exempel att hans neutral B, hans aura sphere, den blir längre och längre, större och större i störrelsen. Och hans side B, force, jag husker vi ärligt att vi kan heta något. Force, nej. Jag vet inte. Force palm, jag believe. Jag kan ta fel. Du får korrigera på mig. Det kan väl vara force palm. Jag är inte en Lucario man, men vi kan se att den blir längre och längre i rangen. Och om Lucario klarar att träffa en melee range på side B så vill det tälla som en command grab och det vill vara mer eller mindre en instant kill, uansett. Speciellt när Lucario har så hög procent. Åh, vi kan se fin bike setup, fin bike setup. Nydelig stage spike från Toro. Vi kan se att han... Vi har någon speciella folk bak här. Jag vet inte om du klarar att höra det. Ja. Vi får se att en god del av de som spelar här känner varandra, men jag likväl så är det flott att se att det kommer nya folk in i scenen. Dessa här två som kämpar nu, Tommy och Martin, de är bägge två erfarna i scenen och känt av de flesta. Det är helt sant. Någon som för exempel den av och mot han Marth och Mega Man spelaren, han var inte lika känt. Så därför så visste jag liksom inte helt hur jag skulle spela mot honom. Spännande. Ja, verkligen. Det är ingenting som gör mig så glad att se sin bli expandad. Där går segern 2-0 till Wario. Toro. Two stocks. Min fail. 1-0 då. 1-0. Jag klappar på magen, det är så bra. 1-0 till Toro Gami. Jag vill säga att han ser ut som att swappa upp här. Han kan ändra på spelstilen sin. Välja en annan karaktär. Ja, slik som jeg vet så er ikke han Martin veldig glad i Pikachu, men det jeg vet han er god i, han er blant annet en veldig pålitelig Peach, som jeg vet han kan dra ut. Jeg har spilt med Peachen selv, ganske solid. Veldig solid, han har nå det beste Peach-gamet i byen, vil jeg si. Men han velger Diddy Kong! Nei! Er det teasing her? Teaser han oss? Prøver han å tulle med oss? Palutena! Oi! Det er mange Palutena-pockets her i byen. Ja. Er det en av dem, eller? Vill denne pocketen klara att vinna mot Toro sin main Wario? Vi kan veta att Palutena bland annat har ett väldigt bra grab game, kanske ett av de bästa i spelet. Men är det möjlighet för Bowser? Nej, han bytte till Bowser. Bowser. Den är intressant. Den är uvant. Se hur han ska gå Bowser. Ja, det vill liksom... kan bli en väldigt speciell match. Bowser tror kommer in på Wario, men Wario prøver å space ut med bike setup. Da blir det Smashville med Bowser mot Wario. Som vi kan se her så har vi Toro med Wario, og så Martin med Bowser. Martin som er med navnet Sanic. Som vi kan se så har så Bowser allerede fått en liten prosentlid, blir enda større når han brukte upp igjen sin. Bowser får prosenten på sine fiender veldig lett, men problemet er at han er veldig treg. Så det är väldigt lätt för andra att få procenter på han. Men så långt virker det som att han Sanic och här Martin gör en flott jobb med att hålla Wario på utsidan. Vi kan se att Wario brukar sin trusty bike och sin down smash för att kunna lägga in procenter på Bowser. Vi kan se att det funkar ganska bra och Bowser har nog högre procent än Wario har. Ideellt så är det inte något stort problem för Bowser för att Bowser är en heavy karaktär så det ska mycket till för att få han ut, men Wario är också noteworthy, ganska heavy. Han är ganska fet. Ja, han är ganska fet. Sannolikt. Så det skal litt til for å slå begge disse her to ut, og vi kan se at det kanskje blir en veldig lang game på grunn av det. Veldig risky! Jeg er tvunget til å spise mine egne ord. Så når Wario får en kjapp kill på Bowser, og Bowser er nå all about
Å komme seg tilbake. Comebacken er ekte her, gutta. Men igjen, en upsmash. Nei! Eller down. Også, det funker også. Og så backwards croucher han for å enten tilte eller for å show off. Uansett så er det lov her i byen. Yep. Men vi kan se at Bowser har fortsatt en god del stopp. Prosentene er nødt til å ta igjen. Siden han er 59 mot Wario sin 21. 70 nå. Det ser ikke godt ut for Bowser, men det er alltid mulighet for Bowser å komme tilbake. Fin command grab. Du kan se at Wario undervurderte hvor mange hitboxes Bowser sin oppe har. Den har grusomt mange hitboxes. Fin kombo! Fin kombo! Nei! Med bruk av Wario-barken. Tidligere. Utifra det man har sett i på turneringen her så langt, så kan vi si at Toro har en nydelig kontroll på sykkelen. Han vet når å bruke den og når å ikke bruke den. Ikke bare med å kjøre, men også å droppe den på bakken sånn at han kan ta plukken opp for så hive den. Og har flere komboer, spesielt ned ledge med sykkel. Ja. Vi har sett dem tidligere, og ser vi dem igjen her. For så å snakke om den andre motstanderen. Vi har Hakke noe å si, som går Villager mot Wario. En veldig interessant matchup, siden Villager da kan ta og pakke til sykkelen til Wario. En veldig interessant idé, og vi får håpe at han tar og bruker den fordelen han har. Villager har også et veldig bra zoning game, men dessverre så skal det bli vanskelig å prøve å zone en Wario, med tanke på at han har gode approach options via sykkelen, så vel som å hive den. Dette vil bli virkelig å gå ned til hvordan Villager tar og bruker pocket fornuftig. Vi kan se at Villager hiver ut sine Lloyd Rockets, sånn som Villager vanligvis blir å gjøre. Hiver ut noen aerials. Slingshotten er virkelig et av de mest staple angrep til Villager. Wario prøver å gå for Chomp, prøver å se om han kan spise opp noen av de skuddene, men jeg tror ikke det blir å gå. Jeg merker at jeg treffer et eller annet her borte, men jeg vet ikke hva. Hei Sebastian! Hei Bjørn, hvordan går det med deg? Nei, det går veldig bra. Jeg ble jo knust i loser bracket, men fortsatt. Jeg kom bare for å bringe litt fun fact. Det har ikke noe å si, han som spiller Villager. Sin hemmelige identitet er egentlig Tobias Klaskelanke Slem fra Oslo. Aha. Ja, går også under navnet Valrossen på nettet. Så han er da reist opp fra Oslo for å være med på denne store turneringen, generelt landet. En kar fra Oslo kom hele veien opp til hit bare for å spille Smash. Ja, ikke sant? Minner meg, det er commitment. Det er dedikasjon. Minner meg nesten om den gangen Snasen kom opp hit. Tredje beste i Norge på den tida. Ah. Slo ut, så å si, alle av oss med glans. Ja, som vi kan se her så sliter Villager dessverre litt med å holde Wario på. Nei! Mm. Og så whiffer han recoveryen. Tobias, du må være slemmere. Tobias, hva er slemme? Han heter Slem. Slem, ja. Ja, vi kan se at til tross for kommentatorer som har brakt opp råd, så har ikke Tobias dessverre tatt nytte av pocketen til å holde Wario som sykkel på som gissel. Det er antagelig noe av det beste en villager kan gjøre mot karakterer som avhenger av projektiler eller spesialangrep som krever objects. Et annet godt eksempel var hvordan villager lett kunne holde på gyroen til min favoritt, Rob, og da nekte han fullstendig å bruke den. Han er hele nusjel gamen. Ja. Eller han har bacon. Vi kan se at Wario har fortsatt bacon sin. Nei. Han har ikke bacon sin. Han er ikke? Ja. Nei, villager har pocket. Villager har pocket han. Ja, da har Villager fått det til. Men har klarer Villager å få tilbake en lead, fordi at han er tross alt under med en hel stokk. Se at han bare... Der kom han! Første game går til Toro med Wario. To stokker. Få se om han klarer å... Så er spørsmålet, kommer han til å pikke en ny karakter, eller kommer det her til å fortsette? Wario! Ja, Toro holder seg på Wario og føler seg stolt over den, og det har han god grunn til, med tanke på at han klarte å tostokke Villager på forrige game. Tobias har ikke noe å si. Skal du bytte? Han nøler litt her. Han går for Villager igjen. Ja, det går Villager. Kanskje han skjønte seg litt på matchupen. Kanskje han klarer å ta og pocket til biken tidligere for å stoppe Wario fra å bruke den konsistent. Vi får se når andre game starter her. Villager mot Wario. Det har ikke noe å si mot Toro. Vi kan se at Wario fikk første hit inn. Får 7% på Villager uten at han klarer å få inn noe. Villager klarte en down air, 6%. Men vi kan se at Wario bare fortsetter å rekke opp prosent etter prosent. De er veldig gode spillere, Wario. Finalist fra forrige turnering. Tapte til, undertegnede. vi får se. Ser ut som Wario bare fortsetter å sementere sin lead ovenfor Villager. Han har ikke brukt sykkelen noe særlig. Det har jeg lagt merke til dette gamet.
Vil ikke ta den sjansen med at Filler ikke kan pokken, sikkert. Og når han bruker den som dette akkurat nå, så sørger han for at den fær ut av banen sånn at han fortsatt har den I kontroll. Du kan se at den sklir ut for. Han har ingen sjans I verden for Villager til å ta og bruke sykkelen sin. Ser ut som begge spillere har lært litt fra forrige match. Men det ser ut som Vario overall har best game sense. Kanskje den beste, bedre karakteren spilt her. Åh! Masse skade inn I en up smash. Første stopp går til Vario. Der. Litt early, men... Litt early. Nei, jeg en fortune teller, skjønner dere. Jeg kan se fremtiden. Du kan se her at... Villager nok en gang har knøtt lite prosenter på Vario, mens Vario har en hel stokk på Villager. Ser ganske solid ut for Toro. Ja, men vi skal prøve å rute for underdoggen, som vi alltid gjør her I Tromsø. Valros! Valrosen selv! Oslo-karen! Kom hele veien opp hit, skal vi se om han ikke kan putte, kan gi litt stolthet til familien sin. Jeg ser at han oppe på 75% allerede, men... Bare syng at mora hans hater tv-spill. Ja, den følelsen altså, uff. Ja, der er det! Nei! Ja, så da, etter det, det tøtt gul mot Kukkei. Og det mot Kukkei. Ja, Megaman. Vant han 2-1 eller 2-1? 2-0, hvor det? Vant han 2-0 eller 2-1? Jeg mener det. Nei, men han vant 2-1 jo han. Jeg tror det var 2-0, faktisk. Ok. Det var ikke så mye å si. Da kan vi se at en ny match har begynt, denne gangen Ness mot Vario. Vi har vår trusty Ray-Ray mot Toro. Vi kan se at dette her skal bli en veldig interessant match. Ness har dessverre ingenting å absorbere. Ingenting å absorbere, så det blir ikke like mye healing som forrige matchen mot meg. Som jeg synes var meget med healing, og jeg veldig glad jeg klarte å vinne den på, bare på det alene. Jeg får si det at det var en av de bedre valgene, det å velge Ness mot Rob. Men, vi får se hvordan det går her. Vario. Det lite Ness kan gjøre mot setupsene. Sykkelen det lite Ness kan gjøre. Litt mye lyd, kanskje? Nei, det litt lite. Aha, jeg blir ikke hørt så godt. Nei, det vist litt lite. Skal vi se. Jeg skal dobbelt sjekke. Alt. Ok, ja, så skru. Vi ser en stor ledelse her. Til Vario. Ja. For Ness på 114%. Allerede, etter så kort tid. Vario må gjøre grusen blir skadet. Nei, men... Vario klarer det. Begge. Toro. Allerede. Det bare 26% tatt på første slag. Du kan se at Toro sin Vario ingenting å tulle med. Den har brakt han til finalen. Kjempe seg opp gjennom turneringen. Du får det ut I Lutherverket veldig tidlig. Vi kan se her at Ness bare fortsetter med sin Salnos ut til kjempe grab combo. Nydelig PT Thunder. Dessverre så fikk han ikke gjort noe med den annen enn den gode, gode skaden. Ingenting å tulle med, skjønt. Nei! Og han kommer seg opp igjen. Han klarer recovery med Ness sin ustabile recovery. Så se om ikke han klarer å få en stokk av varer. Og Aften sendte han langt ut. Det mulig for Ness å klare recovery? Men så nærme, ja, det vil jeg si. Men Vario gir ikke slipp. Han hiver opp sykkelen, setter opp for det, men han blir slått langt fort tilbake av en av Ness sine aerial. Fin DR. Nydelig DR. Nei, vi skal ikke si at den Raimond gir seg det aller første. Han en sterk konkurrent som bare har blitt bedre og bedre over det siste. Kanskje en av de sterkeste growths noensinne. Han startet ut som en person som ikke ville delta I turneringen, fordi at han følte at han ikke var god nok. Han dukket opp på de fleste friendly som nytt at vi har hatt her I byen. Sakte men sikkert har han blitt en av de bedre spillerne her I byen. Han brøkket han så langt I bracket ut som han Hva da? Hva da var det som gjør? Jeg klasjer ikke da, Beast er en av de større turneringene I Sverige. Vurderte å bli med, men etter nærmere omtanke så vil det bare ikke gå. Men vi kan se her, tilbake på gamet. Vario vunnet mot Ness. Med to stocks, uten å miste et eneste stock. Det ganske, ganske impressive. 1-0 til Toro. Med en to stock. Ganske impressive, må jeg si. Det snakker om bana. Smashville går det til. Nok en gang. Ja,
Smashville har vel egentlig vært en stor folkefavoritt her, i hvert fall merket helt siden Tromsøland. Hvorfor er den det egentlig? Smashville er en av de mest neutrale banene i spillet. Den har medium blast zones, altså det vil si at du trenger ikke slå alt for langt. Samtidig så har den medium ceiling, som gjør at folk ikke dør alt for tidlig, men heller alt for sent. Altså da snakker jeg om taket, altså hvor høyt folk må bli slått. I tillegg til det har vi plattformen som både kan være god og dårlig. Den benefitter folk som liker plattformer, og den er ikke i veien for dem som liker ikke plattformer. Ja, fordi mest så at den beveger på seg i tillegg til å ikke bare være stasjonær. Ja. I tillegg til det så er det en liten plattform, så vi snakker ikke om at den dekker store deler av banen. I tillegg til alt det som har blitt nevnt, så er Smashville også en ganske bred bane, uten å være alt for bred, typ for Final Destination. Så den er veldig fin for folk som liker å zone ut folk også, som for eksempel undertegnet Rob. Alt i alt leder det Smashville til å bli en veldig nøytral bane, med veldig få downsides og veldig mange upsides. Mange er nysgjerrig på hvorfor Hellbird ble fjernet med at den stage hazarden er så predictive. Det er jo stund siden, vel å merke. Ja. Ja, jeg var blant annet en av dem som mente at Hellbird burde være illegal. Men etter nærmere og ettertanke så innser jeg det at de banene som blir fjernet er alle banene som er kjent for å være såkalt janky. Blant annet Hellbird, Castle Siege og Delfino Plaza, som alle tre har elementer til seg som kan være veldig ustabile. Mm. Men hva med Dreamland da? Det er jo blitt en ny counterpick-bane i år. Ja, fortell meg. Var Dreamland en vanlig bane? En first-pick-bane? Eller var det en... Nei, det er en counterpick-bane. Så det er jo gjerne det at man bruker det hvis man ligger litt under og har lyst til å mixe det opp litt med en liten stage hazard, men ikke noe som liksom påvirker livet dine. Ja, men jeg lurer. Var den illegal før? Var det det som var den store enden? Det var ikke før. Den var jo ny kategori til fjor eller noe, men den var illegal før i år. Veldig interessant. Vi kan se hvordan det... Nesten ut, oi, men der ble han klappet til, som man sier i Nord-Norge. Ja, klappet til han. Vi får se at Vario har en god lead, men dessverre så er det ikke med særlig mye prosent av, så det er fullt mulig for Nessun blant annet å bruke en backthrow for å kaste han Vario ut av banen med ganske enkel, uten med særlig stor vanskelighet. Alt i alt, veldig likt. Det kan gå begge veier fort. Ja, som en god kommentator sa, det er veldig likt, men det kan fortsette begge veier. Men det avhenger av at han ikke dør her, og at han klarer å få en KO snart. Nei. Ikke enda i hvert fall. Vi kan se at Vario gjør en kjempegod jobb med å ikke dø. Han har holdt seg i livet, han er irriterende, stor feit, det er det som karakteriserer Vario. Og en nydelig OP backthrow, sier vi. Ja, men Ness har allerede tatt 61% skade. Det vil gjøre utfallet fra dette, spesielt med det at Vario fortsetter å presse han ut mot kanten. Ja, det må, som sagt tidligere i forrige match, må det et lite mirakel til for at Ness skal ta denne matchen. Vi kan se at Vario fortsetter å pressure. De går for equal trade, som er en dårlig ting for Ness, men en veldig god ting for Vario. Når Vario bare fortsetter å dytte han Ness ut av banen, og gjøre gode prosent skade på han. Vi kan se at Vario har brakt han opp på 100% nå. En enkel waft-setter fra Vario vil spille Doom for Ness. Ness er redd for å møte på banen. Ness har lyst til å prøve å holde seg på plattformen, men det vil ikke fungere når plattformen graviterer mot. Han har foretaken, kan jeg gjøre at han får disha ut nok skade til å kanskje komme seg tilbake i det. Ja, han reflekterte sykkelen, ikke det at jeg kunne ha det mye å si i dette tilfellet. Nei. Ny sykkel, med en gang igjen, en går bort, kommer en ny. Litt av en fabrikk han har inn i magen sin. Ja. Med tanke på at han kan bare spise opp de svære syklene, som antagelig er dobbelt så store som han. Ja, spis delene, så kommer det nye ut. Ja. Og så det beste det er at... Der var dritkongelig mye hype inn i chatten. Vi kan se at vi har vår trusty fox mot vår Vario. For unnskyld at stemmen min blir litt hæs, men det er sånn som skjer når man har kommentert så lenge som jeg har gjort non-stop kontinuerlig. Ja. Det er så mye hype. Det er fordi du lar deg... Du blir så... Ja, man blir veldig worked up når man ser high level play. Det må jeg si. Ja, vi må bare roe ned. Det går helt fint. Nei. Du, det går ikke an å roe ned. Det her er for dumt, ærlig talt. Så, da får vi se at matchen har startet. Vario mot Meta Knight. Tredku mot Toro. Vi får se at det blir en veldig close match dette her. Det kan jeg se for meg. Ikke like grusomt nederlag som det var mot meg mot han Mario tidligere. Vi får se at Meta Knight har fått et lite etterskudd på Vario. 32% på Vario sine 4. Men her går det videre. 11%, 19%. Får vi se om det går veldig langt. Ja, 47-61. Det er ikke som at Toro har peiling her.
Ja, så får vi se at Smashville er jo en veldig fin bane for neutral. Og derfor så dukte Mario og vennene i forrige gamet. Jeg kan bokstavlig talt ikke slutte å snakke om Mario. Veldig bra spilt. Nå kan vi se at Toro gjør det ganske bra her. Ser ut som han har en klar ledelse. Men Metanite er en karakter som har det veldig lett for å få inn hits her og der for å neutralisere ledelsen. Med hans kjappe angrep og gode grab game. Vi kan se at han lander en side B. Ganske uorthodox valg av moves å lande. Men vi kan se at det funker ganske bra for han. Og han tar igjen sakte, men sikkert 75% på hans rundt 13. Han skal gå lada en forward smash. Gud har vet at det ikke fungerte særlig bra, men han klarte å slå tilbake etterpå. Og vi kan se at han prøver å opp igjen ut av banen, men det funker ikke like bra som det gjorde lenger. Og Vario tar første skokk med en klapp ned opp igjen hans. Vi skal se at Vario er ikke en karakter som lett å slå ut heller. Og for Metanite som sliter med killing, med mindre han klarer å dytte folk av banen, så skal det bli veldig intens å prøve å få han Vario ut. Og vi kan se at han klarte å grabbe han med biten midt i Metanite sin downbeat. Og han suicida for å prøve å drepe Vario, men det var ikke godt nok. Vario tar første game. Toro. Vi kan se at det litt hype for Toro i chatten. Toro my boy. Ja, ja. Han samme karakter. De sier til hverandre. Samme karakter. De går for samme. Er det samme map? Vi får se om det blir samme map som forrige gang. Smashville er en veldig fin bane for dem begge to. Men det kan være at de har lyst til å velge en bane som litt mer fordelaktig for den andre part. Vi får se at det bare er meg ved kommentatordesken nå, siden han Toro og han Tredku, begge to sitter der oppe. Det er jo seriøst kanelgifler. Vi får servert kanelgifler av en koselig liten kar. Mange takk, mange takk. Det gjør stemningen litt bedre. Det var en veldig interessant move han Metanite prøvde å gjøre der, med å prøve å dra han Vario ned til hans død. Men det funket dessverre ikke på grunn av at han Metanite endte opp med å dø først, siden Vario klarte å bryte seg ut av den der av spinnene og oppe i tide. Skjulk denne gangen! Tredku på hans skjulk. Få se om det går like godt som det gikk forrige gangen han spilte skjulk. Men Vario er ikke en person man skal tulle med. Virkelig ikke. Han Tommy har klart å vise oss det at Vario har potensial her i byen. Men skal ikke ta han for gitt. Samtidig, Skjulk har usannsynlig godt potensiale. En god del pro-spillere rundt verden over mener at Skjulk sitt potensiale er rett og slett uttappet. At man ikke har funnet ut nøyaktig hvordan man skal spille en Skjulk enda. Mange teknikker som man ikke har funnet ut om han enda. Vi får se om han Tredku klarer å vise frem de teknikkene. Eller om han Toro klarer å vinne overlegent med hans bike-setups og wow-setups. Det virker ikke så ille. Det var egentlig lurt å snakke litt etter headset. De er jo lenge etter oss. Ja, men de hører det lenge etter oss også. Du ser, for han som spurte her. Streamen skjer samtidig som voicen kommer fram. Så jeg kommenterer ikke på det som skjer på streamen. Jeg kommenterer på det som skjer live her. Og da får dere det live når dere ser det på streamen. Vi kan se her at han Vario klarte, og klarte han å få et kill. Nei, ser ikke sånn ut. Men det virker som at Vario har lyst til å prøve å gjøre en bike setup. Klarte å få en skade på Skjulk. God skade, men når han Skjulk bruker shield, så skal det bli vanskeligere å KO han. Shield gjør at Skjulk beveger seg tregere, lenger bort, og tar mindre skade. Der ja, første stokk gikk til Tredku med hans up smash. Han fikk ikke lenger bort, han fikk ikke lenger bort. Vi kan se her at andre stokk har begynt foran Toro, mens Skjulk fortsatt henger igjen på sitt første stokk. Det jeg vil anbefale for Vario her, er å prøve å få en kill så fort som mulig. Kanskje med en stunlock fra biken hans inn i en smash, eller kanskje han er nødt til å prøve å få inn en waft. Det skal bli vanskelig, skjønt. Fordi Skjulk holdt ivrig på shielden sin, men han klarte ikke recovery på grunn av den. Shield sakker det tross alt ned. Vario prøver å få inn bittelite grann HP fra biken sin som han spiste opp så fort som han kunne. 2% av. Kan bety noe. Kanskje ikke. Vi ser at Toro har et lite undertak på Toro. Men vi får se at han prøver å ta han igjen. Vi har Toro her. Med Vario. Som desperat prøver å ta igjen. Og nå har vi snakket om en ledelse. Han har tatt ledelsen. Nå er det bare snakk om å få dem opp så høyt som mulig, så fort som mulig. Og kanskje han klarer å snu dette, Toro Gami.
Jeg får vi si at, at siden han skjulk har på seg shield, så er det mye lettere for han å bli jugglet. Litt, litt som hvordan Mario juggler, så kan Mario lett juggle en shield av skjulk. Jump derimot gjør at han blir mye mer agile I lufta. Gjør ingenting for hans, gjør ingenting for hans ground mobility, men hans luftmobility blir mye kjappere. Vi kan se hvordan han suser rundt I lufta. Fyk rundt. Vi kan se at prosentvis så har Vario fortsatt en god ledelse over skjulk. 30% litt under. Forhåpentligvis på skjulk så klarer han å ta det igjen, men en kan jo håpe. Hei sammen Bjørn, hvordan går det med det? Det går veldig bra, det var forberedt. En god vakt nå, så det... Ja, se der! Åh, oh, men det ble perfect shield da! Ja, på grunn av at han hadde skilt på, så landet han på bakken tidligere, som gjorde at han kunne perfect shield akkurat I tid. God tid. Det var fan meg kross, det kunne vært enda fort. Virkelig en game-changing shield-bruk det der. Og det, det derfor han, Shredq uoffisielt, den beste skjulk I byen. Vi kan se hvordan han suser rundt I lufta på grunn av hans jump. Slått tilbake langt også. Han har puttet på skilden sin. Han klar for å leve lenge nå. Og se om han kanskje overlever enda noe off-setup. Men dessverre så tror jeg, tviler jeg på at han har hatt tid. Åh, men på grunn av skilde så klart at... Og da vi I gang. Gutter, tar dere å samle de stolene litt bak her? Trenker ut, hvis du hopper litt lengre I veien. Prøver jeg å samle litt stolene. And the loser bracket finals. Ok, det veldig interessant. Jeg husker ikke helt hva matchupen var på Tromsø-finalen, men det fortsatt Robs fra 60cc som klarte å vinne han titelen, så han antar han har nok confidence I Rob til at han velger å gå han enda her I Loser Bracket Finals. Kan du flytte deg, du skal Martin, se der. Hva du vil si da? Nei, jeg sa at Tommy spilte Roy på Tromsø-land. Og det var Roy det gikk I. Ja, nei, så det jo interessant å se, men Sebastian går jo fortsatt for Rob. Det jo, kan jeg si, hans go-to. Sebastian sin favoritt I år. Ja. Men tror du at Toro da har skiftet til Vario av den grunn? Til at han velger å fortsatt gå Rob, eller det bare tilfeldighet at man har lyst til å bytte karakter iblant? Jeg tror det må være Pisen som har tiltrukket Tommy til å velge. Ok, hvem det? Eller veldig Vario denne gangen, det Toro som Tommy. Nei, men hvem han? Var det en kjent spiller du nevnte? Ah, nei, nei, nei. Bare Vario sitt ja, Fis. Kjente angre okay. Pisen. Jeg tror det var Fisen som I liksom en spiller. Nei, nei. Åh, oh, nei. Åh, oh, nei. Han klarte å komme seg. Ja, men der var... Ja. Første stokk ut der. Første stokk ut der. Men han har fått inn 62 damage på Rob da, så... Hvis han bare klarer å få han ut før han har mistet for mye liv selv, så burde det kanskje gå greit. Ja, det som fint var jo at man har alltid den comeback-mekanikken gjennom veften som kan finishe rundt 60%. Er det 60% din skade på maks? Nei, nei, hvis motstanden på 60% så kan du ofte KO'e fra midscreen. Ah! Med mindre motstanden eksepsjonelt tung. Ja, ok. Det... har ni en spesiell hitbox, eller det uansett hvis man treffer den? Det cirka uansett. Ok. Og en annen ting å huske er at Vario sin waft har veldig mye hit-delay hvis den treffer noe annet på veien også. Ja. Så hvis Toro for eksempel fys mens Sebastian, eller Sixi da, sender ut en snurrebass, så vil fysen vare mye lenger på veien. Ah, skjønner, skjønner. Dette har jo Vario selv mulighet til å... Ok, så 1-0 til Sixi. Ja, der ble han fanget hardt. Noen Tex er litt for vanskelig å treffe. Ja, men han gjør det jo veldig bra for det. Ja, muligheten ligger der definitivt. Så nå det Sebastian som først får se om han vil bytte karakter, og det vil ingen av dem. Nei, så fortsatt gå, så hvordan stage det blir. Ja, stage bends rett inn I ny match. Yes, de ønsker hverandre lykke til igjen, så... Ja, det bra sportsånd I miljøet her I Tromsø. Ja, det ikke første gang de spiller mot hverandre. Nei, det sikkert du visst. Skal vi se at jeg får oppdatert bracketen her.
Ja, nå er det Losers Finals. Så vinneren her vil spille mot Lars i Grand Finals da. Ja, det er jo mange bananer der. That's a bananas. Oh, footstool, men Rob har recovery for days, så... Akkurat han har ikke det verdens største innspill. Da var det Spike falt ut i kanten der, så forvekslet jeg den med Robert Davis. Wow! Mekka som flyr rett ut. Ikke sant. Ja da, så langt så lekt. Men var jo fisen på luren bare å huske. Ja, ikke sant. Det turnabout. Ja. Det som så appellerende som å spille var, at man har alltid comeback-sjansen. Nei, det man med Rob også, man bare sparer plass med en stund. Ja, Robot mange tusen stående spørsmål. Oi, der prøvde 60 seg på up-smashen, men... Du må være litt nærmere, Martin. Nei, lyden er lille. Ja, du snakker litt lavt. Ja, veldig. Det er bra nå. Slo han rett ut av neutraleren. Var jo sin neutraler. Nei, det er ikke første stokket enda. Så stor hitbox. Nei, men det er bare en god hitbox. Ja, her kommer opp Bjørn. Jo, det er en sealed deal for første stokk. Men, hvis var det å treffe med et solid angrep, eller bare spille litt smart nå, så får han Rob ut uten å miste selv mye prosent selv. Nå er jo Rob innenfor upsmash range til Vario. Men her er da spørsmålet, hvis Vario mister en stokk og starter fresh, hvordan er det med oppbyggingen til farten? Neida, den holder seg... Den holder seg, man mister ikke nøyaktig. Momentum på deg. Neida, etter nøyaktig 2 minutter har gått, så Vario sin pris helt på maks. Ah, ok. Så nå skal den være ferdig for... nei, vent, han brukte, nei, det er 6 minutter. Ja, han brukte den tidligere i matchen, så derfor ble den visatt da. Han burde ha ca. 20 sekunder igjen til den på maks. Den smashen til Vario er veldig punishable, men nå bommer faktisk Sebastian punishen. Men ikke Vario. Ja, han har fortsatt igjen å ta stokken, men det nærmer seg. Nå kan cirka hva som helst fra Vario ende da. Sånn som et forward throw. Nei. Med DI og Rob sin vekt så... Åh, klapp! Ja. Slepp the clap for stokk der. Og så lenge beften er på lur så kan det her nesten kalles equal, men der tar Sebastian i hvert fall ledelsen. Ja, men nå er 100% farten. Jupp. Det er noe lyser også. Ja, man ser det lyset her på Vario. Det nærmer seg. Å, jeg kommer opp i det tempet, men han klarer å spot dodge igjennom. Det er en veldig tight move og dodge. Se om det her blir det. Han må kombinere fastfall med spot dodgen sin. Å, det her ser mørkt ut for Toro. Ja, Vario har bittelitt igjen å gå på. Oh, det var en... Åh, han bomma med den! Der var game! 2-0 til Sixi! Da kan vi gratulere Toro med tredjeplassen, og Sixi...